God aften, da var det din tiden igjen. Hatt fri noen dager, trenger å få rake av det verste gromset før arbeidet I morgen. Har plukket frem litt ting og tang som ikke blir brukt så alt for ofte. Høveren, det for så vidt en gjenganger, en new. Er det en long eller en short comb? Jeg tror det en long comb. Fin høvel med åpen kam. Pakket I et fedderblad. Det brukt en eller to ganger før. Så vi skal I alle fall ha en kurant barbering igjen I det. Oppå, som vanlig, den eneste plysjelkremmen jeg har, Proraso-rød. Hentet frem en såpe som heter for Terre de Hermes. Litt sånn små fancy affære som min mor var også skaffet I på tur til Emiratene. Så jeg har pisket opp litt skum. Ser skikkelig gult og funker ut. Så vi får se om vi får barbert oss uten at det går hverken litersvis med blod eller noe annet uhumskheter I det. Lukter ganske bra. Jeg har hentet frem en syntetisk omega-børste som jeg ikke har brukt annet enn når jeg har vært turist tidligere. Og det fordi at den har hatt behov for mer innbryting enn det jeg har orket investert I det. Rett og slett. Den fulgte meg I et sett med en såpe som jeg hadde lyst til å prøve. Sånn. Får vi se da. Vi har glemt teknikken nå på de her fire dagene som har gått siden sist. Det verste det her. Nå har jeg testet bare den her med såpa et par ganger før. Jeg har ikke syntes at jeg har hverken fått noe bra skum eller vært noe fan av lukta. Den har vokst på meg. Den var faktisk ganske behagelig. Lukter litt sånn, ja, litt sitrus der omkring. Ikke noe sterk, ikke noe påtrengende, så ganske behagelig. Jeg vet mange bruker å liksom ta unna for å få sideburnsen korrekt. Jeg har helt ufattelig dårlig øyemål på sideburns, så den blir alltid skjev. Merket jeg på høyre siden, så fikk jeg vinkelen litt feil, så den tok ikke like bra som på venstre. Vi får se. Vi må justere litt. For det å treffe på vinkelen som selve trikset da.
grann å moderere meg. Det kan gå til at to maksen for det her fødebladen for min del. Jeg tror faktisk jeg skal snu bladet. I håp om at eggen kan være litt bedre der. Nå får meg gjennom denne beveringen. Så i alle fall at det har samlet seg masse moss på den. Får vi se da. Litt røffere opplevelse enn jeg hadde regnet med. Men igjen, det her er jo reisen for at jeg skal gjenfinne teknikken min, så vi får prøve mer. Se, her er det en mye støvel. Det er litt mer skjegg enn jeg pleier å ha. Litt her. Så vi får håpe at et par pass til tar seg av det her. Nå må jeg såpe inn godt. Skummet skal i utgangspunktet fungere som en slags demping. Sånn at huden din ikke får formuling. Samtidig som at det selvfølgelig skal få hårene til å reise seg og bli fuktig, sånn at de faktisk lar seg kutte på en ganske grei og rett frem måte. Det er jo sånn som jeg ikke liker å få fra en børste. Sånn slipphår, det er generelt sett ikke et sånn kjempe kvalitetstegn. Men her slipper ikke mange, så jeg kan si at det må vel gå greit. Da har selve hakespissen stående litt av sin tid, sånn at skummet skal få lov til å gjøre maks ut av seg.
Tror det blir noen småkutt i dag, for å si det sånn. Men det er jo det her som er klassisk barbering da. Det er å ta seg tida til å gjøre en ordentlig jobb. Følg med litt på hvordan veier må du faktisk barbere for å få tatt håret på hvilke områder av ansiktet. For det ene er jo sånn at håret vokser ikke sammen igjen. Men til meg så var de alle, ja. Det er kjempehyggelig. Så jeg må gjerne på med både 4 og 5 runder her før at vi kan gå inn og frøke igjen og forvente å få tommel opp på resultatet. Hvis det er noen som har noen ideer til hvordan jeg kan gjøre dette mer interessant å se på og høre på, om det er noe som virkelig ikke funker, eller om det er noe som funker bra, vær snill, la meg få høre det. Legg igjen en kommentar et eller annet. Jeg er relativt ny på det her med YouTube, så... Men, vi må se hva vi får ut av det. Rart det, men jeg klarer nesten å være lettere på håndleddet når jeg tar imot hårs enn når jeg barberer nedover eller sidelengs. Veldig lett for å legge litt trykk på, fordi at håret kjemper litt imot. Og det er da det går gærlig. Det er da det blir, ja, razor burn og reapers og good pokker, vet hva. Kan fort bli en ganske blodig affære hvis man ikke er forsiktig. Flere som jeg har vært borte som driver med det her, de kjører liksom medhårs en gang, og da har de virkelig studert hvordan vei er medhårs, så de får alle veiene på alle passene sine, og så går det greit. Jeg har ikke hukommelse til det. Jeg må ned der, borte. For da vet jeg i alle fall at det har vært sånn cirka alveene på alle områdene. Men det er meg. Ja. Så der holdt jeg på å glemme at jeg faktisk var på mothårs og skulle begynne å gå sidelengs igjen. Strålende. Sånn, 3 pass. Da er mistanke om at du må bli dyre. Vi får se. Sånn, begynner å bli bra, men den veien så hører jeg fortsatt at hårene rasper mot fingrene når jeg drar det over. Litt mer vann i soppa. Den skumma fint etter hvert. Jeg fikk en real
hører stadig at det treffer ting når vi går over årene. Det er jo greit, da vet vi at det blir tatt nå. Man kan fort bli lurt og føle at det er veldig mye mer hår igjen enn det som faktisk er, da. Jeg er på fjerde passet her og føler som at du kanskje har vært over en gang. Da kan du fort gå i fella. Det må jo sies at du kjenner det når du går over for mange ganger. En liten en, det må vi tåle. Skal vi bruke en alumblokk? En ganske rimelig affære som har vært brukt av folk som barberer seg i, ja, veldig lenge. En, ja, en såpestein, eller hva vi skal kalle det. Ha litt vann på den, og så gnir vi den over. Det skal være desinfiserende, og forhindre infeksjoner og sånn razor burn og sånn. Men det svir som bare rakker. Alle plasser hvor det har vært for hardhent, så svir det, ja, som godt gammeldags salt i såret. Så hvis du har lyst til å oppleve hvordan hertingen hjemme alene agerte at det var, vær litt uforsiktig med åpen kam, bruk alumblokk etterpå. Da vil du få en følelse som er ganske nært. Sånn, nå har jeg din vær på, så skal jeg få riktig kaldt brennende vann. Så skal jeg skylle ansiktet skikkelig med iskaldt vann for å lukke korene og for å få vekk alublokken. Smak litt. Hugg! Anstendig vel? Sånn. Tørk ansiktet. Da gjenstår det en ting. Da bruker jeg den her. En av mine favoritter. Crabtree & Evelyn Sandalwood Aromatic Aftershave Balm. Likte den så godt at jeg kjøpte liksom to flasker. For jeg vet jo ikke om eller når jeg får tak i den igjen. Det er noe ofte litt sånn, butikkene har varesortimentet i stund, og så plutselig er det borte, og så er det ingen som helt vet hva som skjedde. Ikke noe BBS-barbering den gangen her heller, ikke noe baby smooth, men alt i alt ok. Håper jeg ikke har bablet for mye, så er jeg helt på alvorlig lenge.
Jo, Bert. Klar for en ny dag på arbeid. Ha det godt.